David i Panama organiseres av en lokalkomité som har satt inn veldig mye arbeid med god støtte fra den panamanske regjeringen. De legger opp et ganske godt opplegg med en åpningsmesse på langs Panama-bukta, hvor man også har pavens velkomstseremoni når han ankommer Panama. De kommer også til å ha en korsveisandakt langs Panama-bukta. Og siste 24 timene så går man ut til en stor åpen slette, en park, og feirer en vigilie sammen med paven og messe. Og får litt pilegrimsfølelse av å vandre og sove under åpen himmel. Jeg har vært med to ganger før, men det begynner å bli en stund siden nå, 2011 i Madrid. Og det er bare så en utrolig spesiell stemning, egentlig helt enestående stemning som er i luften på vidarrangementet, som både åndelig og sosialt, som bare den følelsen av fellesskap, egentlig. Ja. Og så er jeg veldig glad i Latinamerika generelt, og reiser mye, men ikke vært i Panama, så det blir utrolig spennende å oppleve den kulturen. Så skal jeg fungere som tolk, jeg er veldig glad i å tolke, så ja. Jeg tror det blir veldig gøy. Det er jo en religiøs festival, en pilgrimsferd, så hele veien på forberedelse, det som kalles Days in the Diocese, og etter hvert som festivalen trappes opp, så har vi jo gudstjenester, messe hver dag, morgen- og aftenbønner, skriftemål, katekese, spesielt de siste dagene, før den store finalen som er messe og vigilie med paven. Så det er små drypp hele veien som peker mot det store målet, som er et møte med mange hundre tusen andre katolikker, et møte med Gud, sammen med vår pave Frans, hvor vi blir inspirert og til slutt blir sendt ut til verden, altså tilbake til våre bispedømmer. Så det er en helhet i mål, pilgrimsmålet, som er Gud. Det er Kristus som er målet, og Panama blir på en måte rammen for hvor dette møtet skjer med katolikker fra hele verden. Min første vid var i 2011, og jeg hadde ganske fine minner og øyeblikk, og jeg ble veldig på en måte, glad i kirken da, og siden da så har jeg på en måte innstilt meg selv på å være med på så mange vidd som jeg kan da, nemlig fordi jeg får så mye ut av det. Mitt første vidd var også i 2011, og så har jeg vært med, ja, dette blir da mitt tredje vidd. Og jeg melder meg på fordi det gir en... Man får et mer helhetlig inntrykk av hva det egentlig vil si å være katolikk i dag. Man skjønner at, oi, man er faktisk ikke så alene som det man alltid får inntrykk av her i Norge. Det er så mange andre unge, spreke, hyggelige katolikker over hele verden. Og man får både sosialt påfyll og åndelig påfyll. Og de som verter oss i de landene vi er i, på en måte du får se så mye kjærlighet fra dem også. Og at de tar deg imot uansett hvor du er fra, hvordan du ser ut og hvilket språk du snakker da. Så det er i hvert fall noe jeg setter skikkelig stor pris på når jeg er med på vidda, og det er å møte de som tar oss imot og tilbringer mye tid med oss. Så du skjønner virkelig at kirken er en allmenn kirke, det er en internasjonal kirke, det er ikke bare NUK i Norge, så det er fint å føle på. Det jeg gleder meg mest til å bli kjent med nye mennesker, oppleve en annen kultur, altså paven. jeg glemmer til å være pilgrim. Panama!